Odds kom Norge på seiersballen i storbakken i Val di Fiemme. Rune Olnik var mannen som reddet vår ære i hoppbakken med en sølvmedalje. For første gang denne sesongen vaiet det norske flagg i hoppbakken. Rune Olnik har hatt følelsen som det har vært så mye snakk om, også på trening i storbakken i Val di Fiemme. Første omgang gjennomførte han meget bra. Her strekker han seg til 114 meter og femteplass etter første omgang. Men han så muligheten med det. Det er bra, men det er ikke sånn som jeg håper på treningen. Det er det ikke. Jeg sitter på breiten beina dette mellom ute og hoppe. Og kjøre en nysen ute og hoppe der, det er ikke kult. Det er jo ikke så bra som jeg gjør ellers, så få bort nervene neste gang. Ja, har du skikkelig puls, altså? Ja, jeg har hatt det for der nå. Etter å hoppe av bra, altså. 175. Det er jo noe man regner med. Ja, men nå har du fint utgangspunkt, så det er vel bare å kline til en omgang. Ja, helt klart. Nå hopper jeg på ballen der. Espen, hva må Rune ha nå for å komme på pallen? Jeg vet ikke helt, ja. Han bør hoppe over 115, helt, jeg håper. Klarer han, eller? Ja. Han har vært veldig jevn her, men greier han pressen og Rune Olnik fra Lørenskog. Du må opp på 114-115 meter for å ta medalje, minst. Ja! For et fantastisk hopp! Har du sett maken, Jon? Det var over det kritiske plasset! Se her på sletta! Han bør få ekstra poeng, ekstra meter, fordi hoppene der... Se hvor glad er! Se hvor glad er! 108 meter! Best i annen omgang! Og stilmessig så skal du være oppe mot 19, for han har jo en fantastisk avslutning. 216,3 poeng og i ledelse! Og det er bare dommer... Ja, det er bare østerrikeren som gir 19. Og så gir dommer B 17,5. Ellers er det 18,5 og 18. Han leder altså med 11,2 poeng på Kotin. Rune Olnik, som tidligere i år bare har vært på 9. plass i internasjonale renn. Og her smeller han til, har nerven under kontroll. Glimrende, du så han kom skikkelig bra ut. Jevne skis. Ja, det er ikke jeg i sted, og det var å slappe av. Og da går det ned. Jeg tror det er et rimelig bra hopp, ja. Holder dette her, eller? Får se, han der, så kommer han, han skal hoppe rimelig bra, i hvert fall. Men Jens Weisslog er en luring. Olympisk mester, to ganger verdensmester, og skal altså straffe poengsummen til Rune. Han hadde jo 4 poeng på Rune da, etter første omgang. Og det er et nydelig hopp av Weisslog. Men er det langt nok? Er det langt nok? Det er ikke så langt som Rune, hvis ikke Rune har fått alt for lite. Husk, 1 meter er 1,4 poeng. Husk det når vi får lengden. 118 meter har Rune, og har 4 poeng til gode. 118 meter altså. 113,5. Da skal Jens Weisslog normalt være bak hvis han ikke får enorme stilkarakterer. Ja, han er bak! 210 poeng! Og Rune Olnik har fått medalje! Rune! Rune, kom hit da! Gikk! Rune! Ma pensa te con lui il suo microfono! Accidenti a lui! Betek fra Jugoslavia, nummer 2, som hadde 4,1 poeng til gode på Olnik. Så får han en vri der og går langt. Ja. Og det spørs om ikke dette er det beste hoppet til nå. Det første er det som er løgn over det. Ja, en dommer 16 av det første hoppet er jo helt på jorda. 117 meter, 1 meter bak, men går vel forbi på poengsum. Gjør han det? Petek? Ja, 217,5 poeng. Han er 1,2 poeng forbi Olnik. 3 ganger 18, 2 ganger 17,5. Og dette er den beste prestasjonen til Jugoslavia i hopphistorien i Storbakke. La det være klart. Og nå spørs det da om det blir sensasjonen fra Japan eller unggutten fra Jugoslavia som
greier dette. Der er faren din. Kom igjen da. Få ikke kikk her nå. Star number 17, Kazuhiro Higashi, Giappone. Cari dall'altro, ciao, sì. No, no. Adesso va, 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 Han strekker. Det er Japsa, han tåler ikke dette. Det kan bli sølv, Rune. Så går Japan på, men det er for kort, det er for kort. Han har fått sølvmedalje, Rune Olenyk. Petek, Jugoslavia, gullmedalje, 217,5 poeng. Og så Rune Olenyk fra Norge, bare 1,2 poeng bak, 216,3. Og lengst da i annen omgang, Weissflog, Vest-Tyskland, eller Tyskland, på tredjeplass, 210 blank. Nå følger Kotin, Sund, Hordacher, Kisevetter, Vettori, Felder, Higashi, Martinsson, Lakonen, Ferveiken, Selberg, Dofner, Espen Bredesen på 16. plass, Jon Inge Kjørum på en 19. plass, og hvis vi går enda lenger så får vi Kent Johansen på en 24. plass. Mogren.